Intrón de empató. Bueno, paso aquí, entonces no tengo que coger nada con el canal, si no me ha pasado. Och vi har open musik. Da er vi i gang. Da er vi. Er du 100% sikker? 100%. Åh, skulle du virkelig ha 90. Jeg hadde lite opptatt på det. Men Puma, er det virkelig deg? Nå sier han nei, ikke gå, ikke gå. Kom. Kommer du lenger til du vil ta? Vent da. Er du sentra? Nei. Det er noe hvis du er ditt til det. Ta. Sånn er du sentra. Nei, jeg tok den. Ok, ok. Ikke opp på det, de sa. Det var hyggelig. Ja. Få mat. Det er ikke. Det er mensen der. Ikke si det. Hold da. Jeg lag. Nå lag. Det er hashtag blame lag. Det er den PC-en du bruker. Hva er det? Jeg kan ikke så. Oi, sånn! Åh, jeg fant en crossbow. Men du fant en crossbow! Kan du ta hevn for meg? Ja. Han er det der, ikke der. Mitt kjær. Det er grønne her. Nei. Brickhouse. Doghouse, mener jeg. No. Jeg trenger en crossbow killer, please, bare samarbeid. Oh my god, jeg suger. Oh. Døde Pato? Oh, crap! Hva hører du på den Black Panther remix? Ja. Hvor mange stjerner gir du den tiden? Fem. Hva trekker fra?
food. ¿Sole? Folk, hvis de hadde musikket til Nerddown, så gå og subscribe til Nerddown. Kommenter hashtag Siko. Da må vi legge Sequel beast.
I'm flossing. Han sikker også pusher ikke den. Nei, det er sikker også pusher den. Ok. Nei, du ble sikker til benskotten som du tok med deg. Fordi at jeg tok teamet dem som finner sammen med crossbow. Jeg ble drept på hans hele kjellet. Ja, bare si at det var fell en dyd som ikke måtte ha. Ja, da er jeg en dyd veldig bolig, og så prøvde jeg ikke mer. Da fikk jeg en dyd. Der. Jeg har drept en tidel av... Av gamet. Jeg drepte en tidel av gamet. Jeg drepte 16% av gamet. Jeg har drept 1% av gamet nå. Siden jeg har drept 8%. Hvis ikke å vinne, jeg har fått det. Simon, du må ta det flagg-greia. Har du tatt det? Det ja! Ja! Skal du nesten i V-droppet? Nå tror jeg Simon skal spille ganske safe. Skal du si... Der, Simon! Factory! Factory! Oh! Oh, shit! Nei!